ja, høre meg selv i ekko. Det er en veldig stor glede å kunne ønske velkommen til dette her arrangementet, hvor vi nå skal sånn offisielt åpne og ta i bruk dette flotte bygget. Det har jo blitt en hagestue, men det er jo litt av et praktbygg som vi gleder oss veldig til å ta i bruk. Det her blir både en storstue, det blir aktivitetsrom, sosialt samvær, det skal være konsertscene og ja, mye mer. Det blir et bygg som vi kan bruke egentlig hele året. Vi får se litt på strømprisen til vinteren, men det skal være et bygg som vi kan bruke i hvert fall store deler av året. Det her har jo vært et langvarig prosjekt, men nå er det faktisk endelig realisert. Og det flotte bygget er klart til å ta i bruk. Så i dag så har vi invitert gjester som har vært involvert i prosjektet på en eller annen måte. Flere skal presentere litt her etterpå, eller si litt etterpå. Jeg skal presentere det etter hvert da. Og så er det stiftelsestyret på Sagatun, og så er det brukere og ansatte på Sagatun. Ja, det var kanapéene har ikke blåst av gårde, og velkomstdrikken står der, så da kan dere forsyne dere, dere som ikke har gjort det. Ellers så blir det også servering med kaffe og kringle etter hvert da. Vi har satt sammen et program hvor vi skal ha noen taler. Vi må jo fortelle litt om hvordan dette prosjektet her har blitt til. Og så skal vi ha litt musikk. Vi har jo vårt eget husband, Saga Rockers, her på Sagatun. Og vi har veldig mange dyktige musikere som også skriver egne tekster. Da har jeg noen på talelista nå først, og så ja, Geir Risbakken skal synge etter meg, eller etter jeg er ferdig. Så Saga Rockers, servering av kaffe og kringle. Og så når vi drikker kaffe, hvis noen flere har lyst til å si noe, så er det bare å si ifra da. Så ordner vi det. Da ber jeg Geir om å komme frem, ja. Geir Risbakken, du er jo en mangeårig Sagatun-venn, og du skriver også egne tekster. Lager egne låter, ja. Så da kan du presentere de du vil synge selv. Vær så god. Mitt navn er Geir Risbakken. Jeg har vært både bruker og ansatt og hatt mye forskjellig med Sagatun i Europa innom. Og skriver en del egen musikk. Og jeg skal framføre to sanger nå som er inspirert av Sagatun. Den første sangen handler litt om den hverdagen mange kjenner på, kanskje dem som kommer hit. Vi var på en fjelltur i fjor, og der var vi et reisefølge på en 30 stykken, og med folk med forskjellige utfordringer. Mange kan kjenne seg at det der å seie fra i hverdagen, når du er ute blant andre, det å heve stemmen sin og snakke for seg selv, det kan være en utfordring for alle. Kan tenke seg hvis den sitter nå ved bordet her, og plutselig så kjenner jeg at nå har jeg egentlig lyst til å reise meg på gå, og så sitter alle andre. Sånn er det for mange i hverdagen nå, det der å kunne tørre å seie fra. Det var en som var med deg, Stine, var med på den turen. Og jeg kjenner meg veldig att i det der å ikke tørre å si fra, men på den turen så skjedde det at tolværet kom mens vi var på fjelltoppen. Og håret reste seg på alle sammen, og så slo lynet ned 200 meter unna oss. Og da får han behov for å heve stemmen og si fra. Og det er en lærdom vi må prøve å ta med oss i hverdagen, det der da. I situasjoner som er vanskelig i livet, så er det viktig å heve stemmen sin og tørre å si for å snakke opp for seg selv. Denne sangen her heter Hør på meg.
som andre. Når du er deg selv, kan føle deg alene, ikke helt vel. Det er hardt å si fra når man ikke tør. Kan angst for å høres, men det må gjøres. Og mange ganger snakker man ned. Nå er det nok, jeg vil ikke det. Nå er det nok, hør på meg. Jeg har også en stemme langt inn i meg. Nå er det nok, jeg må si fra. Ingen kan bestemme over meg, så hør på meg. Har levd livet med hodet ned, ikke turt å tørre å se mer. Nå tør jeg mer enn jeg gjorde før. Se folk i øya og snakke fra levra. Har mange ganger snakket meg ned. Nå er det nok, jeg vil ikke det. Nå er det nok, hør på meg. Jeg har også en stemme langt inn i meg. Nå er det nok, jeg må si fra. Ingen kan bestemme over meg, så hør på meg. Si det man tenker og kaste lenker. Du kan risikere å få det bra hvis du hever stemma og sier ifra. Har mange ganger snakket meg ned. Nå er det nok, jeg vil ikke det. Nå er det nok, hør på meg. Også en stemme langt inn i meg. Nå er det nok, jeg må si fra. Ingen kan bestemme over meg. Nå er det nok, hør på meg. Jeg har også en stemme langt inn i meg. Nå er det nok, jeg må si fra. Ingen kan bestemme over meg. Så hør på meg. Tusen takk. Den neste låta jeg skal synge, den er skrevet til Sahratun. Den heter Gatelykt. Og gatelykt for meg, det er en lykt som lyser opp veien vår dit vi skal gå. Om det er mørkt, så viser det, lyser opp veien og staker ut en kurs for oss. Og gatelykt, det kan for mange være en aktivitet. Det kan være noe som er meningsfullt i livet ditt. Det kan være familien din som gir deg energi og påfyll, som gir deg energi til å tenke fremover i livet. Så den neste sangen, den handler om Sahratun og den aktiviteten som gir oss noe i livet. Et sted slippe håpet frem og se. Et sted som kalles et hjem, hvor tanken for frihet vokser frem. Kom ut i handlinger og ut av frykt. Se en mulighet og nå et mål. Kom ut i handlinger og ut av frykt og finne frihet. Se lys jeg gatelykt.
Mørke stimmer i dine seil. Finne venner sammen i et speil. Et speil av gleden med smil i en munn. La det komme, vi vet du kan. Kom ut i handlinger og ut av frykt. Se en mulighet og nå et mål. Kom ut i handlinger og ut av frykt. Finne frihet. Se lys jeg ga trygt. Gratulerer med dagen. Tusen takk, Geir. Det er jo nettopp å være ei gatelykt. Det er det vi ønsker å være. For folk som har behov for å finne håp, tilhørighet, mening, mestring i livet sitt. Og så sa du jo også at hvis den tør å heve stemmen sin og være litt tør å vise seg fram litt, så kunne den jo faktisk gå og risikere å få det bra. Og det ser vi vel. At når det, folk kommer sammen, støtter hverandre, opptatt av å styrke hverandre og heie hverandre frem, og også tør å finne ressursene sine og vise seg fram litt, være med og bidra. Vi er jo et brukerstyrt senter. Her må alle være med for at vi skal få Sagatun til å gå rundt, og for at det skal være et bra sted. Og da ikke bare risikerer den å få det bra, men vi ser at folk får det bra. Så det er en veldig takknemlig jobb å være på Sagatun. Nå er Hagestua ny, men den har allerede en lang historie som strekker seg over flere år. Og jeg skal ikke gå i detaljer på alt, men noe viktig. Dere som har vært her, altså alle husker vel at det er det store hvite plastikkteltet som har stått her i flere år. Det har vi jo hatt et ønske om å erstatte, og Marianne Lundgaard, du sier vel hver gang du kommer på stiftelsesstyremøtet at jeg grøsser når jeg ser dette teltet, men nå er det altså borte. Og vi hadde jo trengt, vi skulle ha et litt penere bygg, og noe som kunne passe litt bedre inn på dette her fantastisk fine og gamle Sagatun-området da, som er så ærverdig. Hele Sagatun er jo vernet, og det er Hamar kommune som eier eiendommen, så vi kunne jo ikke bare begynne å bygge et eller annet. Dessuten så kostet det jo penger, og det hadde vi ikke på Sagatun.
Vi har hatt mye kontakt med Hamar kommune, som da eier eiendommen her, og Innlandet fylkeskommune, som da er verne- og fredningsmyndighet, som må godkjenne det som skal gjøres her av større arbeider og inngrep. Og det var jo egentlig ikke lov å bygge noe her. Men først så gjorde nok fylkeskommunen en liten feil og sa ja til at vi kunne sette opp et sånn prefabrikert hagestue. Og Hamar kommune sa også ja. Men så sa de nei. For det ville ikke passe her. Da sa fylkeskommunen nei. Men så kom det en som heter Tore Rødbergshagen. Vi har invitert den i dag også, men han kunne ikke komme. Men han kom fra fylkeskommunen og sa at det her ville de faktisk hjelpe oss med å få til. Og de så at det trengtes på Sagatun. Men det, så vi skulle få dispensasjon, men det var under forutsetning av at bygget ble satt opp i tidsriktig stil, og det måtte arkitekttegnes. Ok, da øker kostnadene på, men Tor Inge Martinsen, som var styreleder på Sagatun i veldig mange år, han var veldig klar på at dette måtte vi prøve å få til. Og først så fikk vi hjelp av arkitekt Anders Gunnestad, som hadde kontorer i Ankervillaen. Han er nå pensjonist, men han hjalp oss å lage de første skissen. Og så måtte vi søke Hamar kommune om byggetillatelse på nytt. Og det her tar jo tid da. Og vi hadde jo fått en betydelig utfordring med at bygget ble mye dyrere og mye mer omfattende å bygge enn det vi hadde råd til og muligheter til å klare selv. Men Tor Inge, han var veldig tydelig på at det måtte bli en løsning. Og plutselig så skjedde det et stort under, etter hvert i hvert fall. Da hadde Tor Inge dessverre gått bort. Men vi har jo trua på at Tor Inge, han er til stede på en måte og passer på oss og følger med. Og rundt hjørnet her så står Tim Spenk for den gode samtalen. Og i dag så kom Ellen med en flott sommergeorgine, som var Tor Inge sin blomst. Ja. Men det som var det store undret da, det her skjedde i november 2022. For den, de datoa tror jeg ikke jeg glemmer, de 7. november, så fikk vi vedtak fra Hamar kommune om at vi kunne få sette i gang det her byggeprosjektet og få lov å sette det opp. Men vi hadde ikke penger. Men 9. november så får jeg en telefon fra Terje Emil Dahl i Hamar Håndverkerforening. Og Terje sier at de hadde et gammelt fond som de nå skulle legge ned, og de ville gi de pengene til Sagatun. Det var faktisk nesten 450 000 kroner. Og så da sier jeg til en Terje at, oi, det herre var jo nesten for godt til å være sant, og hva tror døkk om, og vi trenger penger til hagestue, kan det være et prosjekt som døkk kunne være med på? Og Terje, du tok det vel opp i styret, og det var jo Håndverkerforeningen veldig positive til. Og ikke nok med det, Håndverkerforeningen ordnet også med avtale med Stange videregående skole, som da skulle sette opp dette her bygget. Og nå står det altså her. Vi hadde jo en flott markering her 25. november, mener jeg det var, med hvor Håndverkerforeningen overrekte oss da den sjekken med en veldig høytidlig markering. Og Terje, du vil si litt mer om det etterpå. Uten døkk i Håndverkerforeningen og Stange videregående skole, så hadde vi nok ikke klart å realisere dette prosjektet. I tillegg så ville Storhamar Lions gi oss noe av kalenderpengene fra 2023, bli det til Sagatun, og dette å støtte dette prosjektet. Og det er vi også selvfølgelig veldig takknemlige for. Så vi fikk overlevert en sjekk på 100 000 på bursdagen til Hamar den 21.3.2024.
Og det vil Kåre Riise si litt om i Lions, da. Og så Harry Ottar Nilsen som sitter der, og Hulda Marie, i hvert fall Røne, som er rektor. Vi har jo hatt et veldig spennende og godt samarbeid med Stange videregående nå i de to siste skoleårene. Det er vel 1,5 år som dette prosjektet her har tatt. Vi har blitt, det har vært så koselig å ha elever og lærere her. Vi har blitt godt kjent, og elever har vært veldig ivrig på dette her prosjektet, altså. Så det vil Harry Ottar si litt mer om, da. Så jeg må rette en stor takk til alle dere som for det dere har bidratt med. Vi får ta en liten applaus på det innimellom her. Først. Og så er arkitektene Holmseth og Sagen her. Og dere hjalp oss med å tegne bygget ferdig og lage arbeidstegninger. Helt vederlagsfritt, så tusen hjertelig takk. Det har vært så mange gode bidrag her. Og vi hadde invitert både Maxbo og Elektor, for Maxbo har levert det meste av bygningsmaterialet, og Elektor har gjort alle elektriske installasjoner. Og der har vi også fått hos begge veldig god service og hyggelige priser. Og så, litt da til slutt, men ikke minst, så vil jeg også trekke fram en fra våre egne rekker. Så hvis Carl Sørum kunne være så snill å komme hit. Carl, du fortjener virkelig en ekstra applaus og en hedersbevisning i dag, fordi at du har ledet dette byggeprosjektet, og du har drevet med denne hagestua nå i ganske mange år. Startet i 2017, ja. Og du har jo ledet prosjektet nå sammen med Harry Ottar. Ja. Så det vil vi si hjertelig tusen takk for. Så får det bli være klar for nå. Og så er det jo veldig mange av brukere på Sagatun som har bidratt med de arbeidsoppgaver som vi har kunnet gjort, da. Ja, veldig god hjelp. Er du fornøyd i dag, Carl? Fornøyd i dag. Bare noe småtter igjen. Så. Jeg er veldig fornøyd, og tusen takk til alle som har vært med å bidra. Altså, jeg er kjempeglad for den hjelpen vi har fått. Takk. Ja. Så da gir jeg først ordet til deg, Terje, fra Håndverkerforeninga. Vær så god. Ja, kjære alle sammen. Det er en glede for oss i Hamars eldste forening, Hamar Håndverkerforening, å kunne stå her i dag på innvielse av denne nye hagestua her på Sagatun. Lite visste vi om at Sagatun Brukerstyrt Senter var i startgropa for å få realisert bygging av i hagestue, og at vi hadde fått byggetillatelsen bare noen dager før vi kontaktet daglig leder Kåril Husom Løken om at vi ville overrekke midler til et samfunnsnyttig formål, men bare i horisont. Hamars eldste forening, stiftet 20. juni 1853, har gjennom Hamar Håndverkerforenings fond og K.O. Libers legat av 2012 delt ut midler for videre utdanning innen et håndverksfag til søkere med fag eller svennebrev. Da det ble besluttet at fondet skulle oppløses, bestemte vi at midlene skulle deles ut til et samfunnsnyttig formål med varig tidshorisont. Valget falt på Sagatun Brukerstyrt Senter, som har en visjon og et verdig grunnlag som er helt i tråd med Hamar Håndverkerforening sin ånd og gir et godt grunnlag for et samfunnsnyttig formål. I november 2022 var vi her for å overrekke midlene på 245.000. Vi hadde også med oss Stange videregående skole, som hadde tatt på seg å få bygget reist og ferdigstille det sammen med brukere og ansatte her ved Sagatun Brukerstyrt Senter. Bygget er tegnet av arkitekt Anders Gunnestad og arkitektfirma Holmseth og Sagen. Storhamar Lions har også vært en god bidragsyter,
Sammen med byggeleverandørene har også gitt sin del med gode priser på byggematerialene. Det er stor utfordring bygningsmessig å få tilpasset et slik bygg i det særegne bygningsmiljøet som er her på Sagatun. Men resultatet som vi ser i dag har vært helt fantastisk bra. Jeg er helt sikker på at dette har vært en god, verdifull og lærerik reise for alle som har vært involvert i denne byggeprosessen. Så det er med stor glede vi i dag kan gratulere med den flotte hagestua som gir stor bruksverdi hele året. Vi vil overrekke med dette en plakett i messing som vi tenkte skal henges opp på hagestua. Den har jeg her. For alle dere andre og i Håndverkerforeningen. Vi har jo gjort noen veldig hyggelige bekjentskaper også, da, gjennom at dere har faktisk vært innom her noen ganger. Da har jeg Kåre Riise fra Lions, som også har bidratt med en betydelig sum. Vær så god, Kåre. Der sitter du, ja. Gratulerer med ny hagestue. Vi i Lions klubb Storhamar, vi er veldig glad for å få være med på denne seansen. Og vi har jo oppdaget det i denne her prosessen, at Sagatun, brukersenter og vi i Lions klubb, vi har en del felles. Vi er opptatt av å være til nytte for folk som trenger oss. Og det gjør vi i stor grad på vår fritid, frivillighetsarbeid, som står høyt i Hamar, og også er med på både Lions-arbeid og det dere driver med her. Så da søknaden om penger til dette kom, så fant vi jo, vi lærte en hel del. Hva er det egentlig som foregår her? Og at dere gjør så mye for så mange, for å gi folk erfaringer og ikke minst holdninger og trua på seg selv, og øke ja, livskraften. Det setter vi stor pris på, og vi fant da likheter og hadde ganske fort falt ned på at her er et prosjekt som vi vil støtte. Dette er aktiviteter som går rett inn på det vi har som mål i Lions. Så vi er glad for å støtte prosjektet, riktig nok bare med delfinansieringer. Men det er jo godt å få gjort det siste. Det hadde jo vært leit hvis det hadde stått åpent året rundt. Så jeg er glad for at kanskje det siste som kom inn ble at det ble en skyvedør eller foldedør, så det går an å lokke og bruke på vinteren også. En dag som dette så vil jeg også benytte anledningen til å takke alle som støtter Lions arbeid ved å kjøpe Lions-kalenderen. Det er Lions-penger som har nevnt som har gått til dette formålet fra vår side. Og det er mulig takket være alle som kjøper kalenderen, alle som støtter kalenderen. Og jeg har lyst til å si at alle de som har vært med på det, de kan føle glede ved det som har kommet opp her på Sagatun. Slik at dette er nesten, som vi kan si, det er en gave fra befolkningen fra Hamar. Så igjen, lykke til med hagestua, og lykke til med det nyttige arbeidet jeg gjør for de som trenger det aller mest. Nå fikk jeg en klem begge to oppå. Tusen takk både for pengene og for veldig gode ord. Og det har vært veldig viktig for å få realisert dette her prosjektet her, da. Og så er vi jo veldig glad for at det vi kan være en del av et godt fungerende lokalsamfunn, da.
der både offentlig sektor og frivillige foreninger og vi som er en ideell aktør, der vi kan samarbeide og spille på lag til det beste for innbyggere som trenges. Det er med på å skape gode samfunn for oss alle. Og så Harry Ottar Nilsen, det har vi jo blitt ganske godt kjent med da, gjennom et og et halvt år nå. Så jeg håper dere også har hatt glede av dette prosjektet. Så vær så god, da gir jeg ordet til deg. Ja, tusen takk. Det har vært veldig flott å være en del av dette prosjektet. Tusen takk for at vi på Stange videregående skole har fått kunne være med og bidra med vårt her på denne hagestua. Jeg representerer jo da de utførende, da. Og de første som kom var jo de gravere. Det var et firma som kom, og så var det betongelevene på videregående, Stange videregående skole, som kom og la fundamentet her. Da det var gjort, så var det spørsmål om jeg kunne ta med min førsteårsklasse, VG1-klasse, og begynne å sette opp dette her bygget her. Og det opplevde jeg var veldig, veldig flott, fordi at bygget er forholdsvis en enkel konstruksjon, og det passet veldig godt for elevene på dette nivået. Og grunnen til at dette prosjektet var så fint, er at vi har prosjekter, og vi bruker prosjektene som undervisning. Vi har ikke først og fremst prosjektene for produksjon sin skyld, men vi har produksjon for læringens skyld. Og som jeg sa, det er enkle og grunnleggende konstruksjoner, og så får vi øvd på HMS. HMS er jo så veldig i tiden nå, og vi ser at ulykker i bygningsbransjen, den går ned, fordi at bransjen er veldig opptatt av HMS. At man skulle komme hjem med like mange fingre som man drar på jobb med, og at vi ikke skal ha ulykker. Og så, når vi har et sånt prosjekt, så får vi trent på begrepene i faget. Nå er det slik at alle fag har sitt eget språk, og det har tømrerfaget. Og dette må elevene lære. Og så får vi trent på bruk av verktøy for å gjøre dette her. For meg så var det veldig artig at vi hadde kontakt med Tore Rødbergshagen, som da er fylkeskonservator i fylket. Og da kunne vi være med og bidra med det estetiske uttrykket på dette her bygget her. Og hvis jeg skal si litt grann om det da, så kan jeg si da at disse her endene her, dette her gjør vi ikke mer, vet du, i byggebransjen nå for tida. Vi lager ikke sånne utskjæringer mer. Men det er jo fryktelig morsomt å kunne være med og ta noe av det som er på den gamle bygningen og overføre hit på den nye bygningen. Og så hvis du ser også disse her, den panelen her, det får vi heller ikke tak i på monter, bare med å gå i hylla der. Nei, det måtte spesialbestilles, fordi vi vil ha noe som var tilnærmet lik det som var der. På den måten så har vi prøvd å dra en del ting derifra, også inn her. Og VG1-elevene som vi hadde her i fjor, da, det var jo egentlig et håp om at denne samlingen her skulle være i fjor. Men det fant ut det ganske fort at det var litt optimistisk. Så når vi kom da til mai med mine VG1-elever i fjor, så sa de, hvem er det som skal fortsette med dette prosjektet neste år? Altså fra høsten av. Fordi at da gikk de jo over fra VG1 til VG2. Og så spurte jeg, hva syns dere da? Har dere lyst til å fortsette? Ja, vi vil gjerne fortsette. Og da tok jeg det som et uttrykk for
at de hadde fått yrkesstolthet ved å bygge dette her. De ser det blir bra. De kjenner det at de vokser litt grann. For dette her blir fint, det vi gjør. Og de kjenner stolthet og eierfølelse i dette her. Og det med å overføre yrkesstolthet til den yngre generasjonen, det er det absolutt noe av det viktigste som vi yrkesfaglærere gjør. Så da blir det VG2-elevene i dette kullet som videreførte dette her med Lars Østli som lærer. Og jeg må jo si jeg er litt stolt av å få vært med på dette her da. Det er jo fint. Så lykke til med nye hagestuga, og tusen takk for oss. Jeg tror elever var oppriktig stolte av det her som de hadde både satt i gang, og at det, de også fikk lov til å fullføre det. Det synes jeg vel også var riktig da, at det, når de hadde så lyst til å gjøre det ferdig. Så det, ja, både tusen takk for jobben og tusen takk for et veldig hyggelig samarbeid som vi har hatt denne her perioden her. Da har jeg til slutt Einar Busterud, ja, som representerer Hamar kommune. Avgått ordfører, men veldig mangeårig Sagatun-venn, så det var veldig hyggelig at du kunne komme i dag, Einar. Vær så god. Ja, jeg vet ikke om jeg representerer Hamar kommune. Jeg gjorde det en gang i tiden, men for mange er vel glad for at det er slutt. Men jeg sitter jo fortsatt i kommunestyret, og jeg kan i alle fall si at er det noe politikere i Hamar er stolt over, så er det det prosjektet her, altså Sagatun Brukerstyrt Senter. Det har aldri vært vanskelig å få bevilgninger og få gehør for planer og økonomi på det senteret her, blant politikere i Hamar, og det er jo for at folk ser at dette her funker i praksis. For 5 dager siden så var jeg på andre siden, jeg vil si jeg var først her og forsynte meg godt med kaker og kaffe, men så gikk jeg over på andre siden på sånn 17. mai arrangement, som Erik Jakobsen stod i spissen for, som da har naboeiendommen. Og for de som var til sted da, så fikk de høre historier om Sagatun, og vi er jo ute på et hvilket som helst område i Hamar, og heller ikke i Norge. For på mange måter ble den norske velferdsstaten utviklet bort på nabobygget der. Det var også et senter for kvinnehistorie og spørsmål om kvinnens likestilling og frigjøring. Katja Anker Møller. Det var Johan Castberg som var husvenn på andre siden, som regnet som den moderne velferdsstatens far. Og da, hvis en ser litt stort på det, så er det kanskje sånn at Sagatun Brukerstyrt Senter har vært med å utvikle velferdsstaten videre fra det de satt og tenkte den gangen. En bakside ved velferdsstaten har jo vært at du har pasifisert og klientifisert folk. Det har liksom vært en bieffekt av dette her, at du har sett på sånn som behandler og den som skal behandles. Men Sagatun Brukerstyrt Senter har jo på en måte gjort opp med det her og sagt at alle folk har ressurser, og de ressursene må komme til syne og de må utnyttes. Og er det noe som virkelig har skjedd her på Sagatun, så er det jo akkurat det. Så jeg vil si at dette huset og aktiviteten har vært en god videreføring av det som skjedde på andre siden av grusveggen her for vel 120-130 år siden. Så jeg vil bare si gratulerer med prosjektet. Det er igjen et eksempel på standhaftigheten og pågangsmotet her på Sagatun, at dette står. Men også et eksempel og et minne for meg om en god venn, og en som jeg hadde veldig mye glede av å både kjenne og ha kontakt med, og som jeg vet at er det samme med deg som sitter her, Tor Inge Martinsen. Så hver gang jeg ser enten Teams benk eller sommerstua her, så vil jeg tenke på han. Lykke til med prosjektet, og lykke til videre med et viktig arbeid. Ja.
Tusen takk for gode ord og for all den støtta som vi har fått fra Hamar, fra dere som er og politikere da. Det er godt å høre at vi gjør oss fortjent til de pengene. Og vi er jo veldig stolte vi også da, av det her historiske stedet som vi faktisk får lov til å være på, og at det vi kan føre noe av de verdiene og det de jobbet for den gangen videre. Fordi det var jo også et folkeopplysningsprosjekt, og et prosjekt for at folk som var langt nede på rangstigen faktisk skulle også finne ressursene sine og tørre å heve stemmen sin, og tørre å delta i samfunnsdebatten, og tørre å gjøre seg gjeldende. Og det vet vi jo at det, de som var elever på Sagatun, de startet folkehøyskoler, de ble ordførere rundt omkring, de kom på Stortinget, de fortsatte det arbeidet som Herman og Mikk Sanker og Olaus Arvesen hadde startet her. Og noe av det samme driver vi med. Jeg vet ikke om folk kommer på Stortinget, noen gjør det kanskje, men det å føle at man er noe verdt i samfunnet, det å tørre å heve stemmen sin, det å tørre å delta, og det å ta opp at og utdanning og arbeid for de som det er aktuelt for da. Og så ser jeg at Karin, som nå er styreleder, har lyst til å si noe. Så vær så god, Karin. Ja, tusen takk, og gratulerer med dagen alle sammen. Og tusen takk fra oss i styret til alle dere som har bidratt. Og det synes jeg også har vært et veldig godt eksempel på at liksom hele storsamfunnet har engasjert seg i ikke bare i Sagatun, men å utvikle Sagatun videre til noe mer. Jeg har kjent Sagatun i mange år, og da Tor Inge var styreleder her. Og det han på en måte dro i gang her av nye prosjekter, både med Hagestua, men også med veldig mange andre ting, har virkelig vært realisert. Så det å tørre å ha både klare, men også modige tanker om å utvikle både samfunnet og Sagatun, og for dem som trenger dette senteret videre, å ha litt store drømmer og flotte tanker om det, det er kjempeviktig. Så sa han Einar litt om liksom, den historiske grunnen vi er på, og det synes jo jeg passer så innmari fint at Sagatun er akkurat her på dette stedet, som jo er velferdsstatens vugge. Og som var et stelle der de som ikke nødvendigvis hadde det verst selv, ønsket at alle i samfunnet skulle ha like mye verdt og være like mye verdt og ha noe å si. Og det var en ganske stor og imponerende tanke på den tida, for det var jo ikke akkurat slik da. Det var veldig stor forskjell på folk. Det var fremdeles litt forskjell på folk. Men det har jo vært veldig ansløs. Og så sa Kåril det at ja, kanskje noen av dem som er her kunne komme på Stortinget. Ja, hvorfor ikke, sier jeg. Jeg har vært der i 24 år. Det er veldig, altså, for å si det sånn, det er like kloke folk her som det er der. Det er i hvert fall min erfaring. Så... Og jeg tror faktisk at det hadde vært veldig bra. For det er for få av dem som har prøvd livets litt vanskelige sider, som er med på og tar de store bestemmelsene om hvordan vi skal drive fremover. Men det som er så fint også her på Sagatun er nettopp det at dette er et stelle der folk skal ta både makt i eget liv, kunne være med og bestemme over seg selv, være viktige for andre, og ha en hverdag som gir mening og mestring og gode stønner. Og det mener jeg er noe av det aller viktigste vi kan gjøre, og det er noe av det aller viktigste også, at de som jobber i de offentlige tjenestene også skjønner hvor viktig disse medspillerne er
for at vi skal kunne klare å realisere alle de målene. Og så har jeg med meg en liten blomst her. Og den hadde jeg tenkt å gi til en person som har vært oppe her en tur før. Men jeg synes det var litt stusselig at han bare fikk en klem. Så Carl, kom hit. Jeg har jo gått og sett på dette arbeidet, og jeg har vært grådig imponert over Stange videregående skole og de elevene. Og jeg har sett også hvordan de liksom har vært sammen her med dem som har jobbet her og dem som bruker senteret. Jeg tror det har vært en god lærdom også, ja. Ikke bare fagtermer og bygningskunnskap. Og det er mange her som har lagt veldig godt til rette for det, men den som har drivet dette prosjektet er Carl. Og nå synes jeg faktisk at du fortjener en liten blomst og en liten sommerfugl, for du er også en av de blideste menneskene jeg kjenner. Og hver gang jeg kommer så får jeg en klem, og det tenker jeg på etterpå. Åh, dette er et godt sted å være, for det er så mye fine folk her. Og det gjelder dere alle sammen. Så tusen takk. Tusen takk alle sammen for å være med på å realisere dette som kommer til å løfte Sagatun enda flere hakker videre og gi muligheter for aktivitet som vi ikke har hatt plass til før. Tusen takk. Det var veldig fint, Karin og Carl. Ja, du hadde virkelig fortjent en blomst. Nå skal vi ha en liten minikonsert med Saga Rockers, husbandet vårt. Så da, vær så god til dere. Dere kan presentere selv hva dere skal spille. Yes. Mens bassisten stemmer bassen sin, så vil jeg bare ønske velkommen til verdens beste sted og denne kule musikkgjengen, Stange Musikkverksted og Stange kommune. Nei, vent litt, dette var feil. Dette skal jeg si på fredag. Da skal jeg si en annen... Velkommen til dette ålreite stedet, denne OP-gjengen. Neida, men det er veldig stas at vi får lov til å være med på denne åpningen av denne fine parrongen. Jeg tror at musikkgruppa er et meningsfullt sted for flere, og det er, jeg håper jo at vi får vist litt av, det, av den gleden og den fine gjengen som vi er nå. Nå skal vi synge en sang av Helbelis som Tore Herman skal synge. Har ingen tid til overs nå. Tiden lager skrukker og ær. Jeg går langs en kroket veg, men jeg er på gang. Tror du taper noe mer enn jeg vil. Jeg dupper rundt i denne stein. Som en elv som vekser til en flem, men jeg er på gang. Så dråpefin.
forstå at det går fra. Det fine huset ditt, du vil huske navnet mitt, når du finner bakom blå høye fjell. Neste gang følges to, lova er at med sko, kjøyre i en stor limousin. Thank you.
Tusen takk til sangerne Victoria, Ane og Christian. Og bassist, hva heter du igjen? Alvor. Og Jeanette, vi er en ganske god gjeng. Og Tore Herman og Linda på piano. Tusen takk. Tusen hjertelig takk til Saga Rockers. Da har jeg lyd, tror jeg. Ja. Da er det klart for kaffe og kringle om et lite øyeblikk, så da er det bare å gå og forsyne seg. Vær så god. Skal vi se, da vil en Tom Erik Sagen og si litt i grann, da. Men du kunne forsyne deg, sa han. Ja, det er å forsyne seg. Det var prat på det å heve stemma, så jeg benytter anledning til det nå. Jeg sa det var prat på det å heve stemma, og da velger jeg å gjøre det nå. Dette her har vært fryktelig moro å være med på, det er en ære. Og jeg håper at de som, jeg retter meg til de som skal bruke det, at det er et lys og en mulighet for å få det fint. Takk for at jeg fikk være med, eller vi da, Britt Laila og jeg. Hei. Ok, gratulerer med dagen, alle Saraton-brukere og alle dere bidragsytere. Da blir jeg stående her og skal gjøre en Tom Waits-låt helt til å begynne med. My town went so quickly, I was lucky to split me down in my old 55. As I pulled away slowly, Lord, I'm feeling so holy. God knows that I was feeling alive. And now the sun's coming up, I'm riding with Lady Luck. The freeways, cars and trucks, the stars beginning to fade, and I leave the parade with just a wishing you'd stay a little longer. Oh Lord, let me tell you, feeling's getting stronger. When I was 6 in the morning, said I gave you no warning, I had to be on my way. Well, the trucks are all passing and the lights are all flashing, and I'm on my way home from your place. And now the sun is coming up, I'm riding with Lady Luck. The freeways, cars and trucks, the stars beginning to fade, as I leave the parade with just a wish that you stay a little longer. Oh Lord, let me tell you, feeling's getting stronger. Well, now my time went so quickly, I was locked in the splitly down in my old 55. As I pulled away slowly, Lord, I'm feeling so holy. God knows that I was feeling alive. Now the sun is coming up, I'm riding with Lady Luck. Freeways, cars and trucks, freeways, cars and trucks, instead of freeways, cars and trucks, freeways, cars and trucks. Tusen hjertelig takk. Da skal jeg ta en låt her på norsk. Men jeg spilte for det mini-recovery forrige gang. Det går veldig i tråd med det som er tema for dagens verdensdag for psykisk helse. Det er gi 8 minutter, eller ring en venn. Snakk 8 minutter. Jeg vet ikke hvor 8 kom fra, men 7 eller 9.
er kanskje bra nok, ja. Ja, da jeg biter nail av mine ender. Ja, da jeg litt kram i hender. Det får jeg ikke, det får jeg ikke gjort noe med, det er bare sånn jeg er. Hun bygger seg et liv som hun lever. Lever mye mer enn før, og det er bra det. Nei, jeg må bare, jeg må bare gå med på det. Det er bare sånn det er nå. Ring meg en dag om du vil snakke. Jeg skal svare at om ok. Jeg trasker rundt i samme skoa. Ring meg en dag om du vil snakke. De grisete dina med sjokolade. Jeg husker siluetten din i modusen fra badet. Om morgenen, vi var andre da. Det er så lett å tenke på. Ring meg en dag om du vil snakke. Jeg skal svare da, ok. Jeg trasker rundt i samme skoa. Ring meg en dag om du vil snakke. Ring om du ikke får sove. Hei, det er meg, hvor er du hen? Jeg trasker rundt i gamle kroker. Ring om du ikke får sove. Ring om du ikke får sove. Yes, er det bra? Tusen takk for at alle kom, og alle har bidratt til at dette her blir en bra plass å ha konsert, for eksempel. Tusen takk, Dan. Og da vil jeg bare si tusen hjertelig takk en gang til alle dere som har bidratt til å realisere dette prosjektet. Vi kommer til å ha veldig, veldig mye glede av dette her bygget, og det kommer til å bli stående her for all fremtid, vil jeg tro. Så Terje, hvor var du? Hvor var Terje? Der, ja, Terje. Ja, tenk på formålet dere ville gi disse pengene til, da. At det skulle være både samfunnsnyttig og et varig prosjekt. Og det var jo litt det samme med Lions også. Og nå har vi fått så fine planketter på veggene her, og det vil for alltid så vil det stå hvem som har bidratt, da. Og tusen takk for all støtte til Sagatun. Vi trenger veldig det. Vi trenger styremedlemmer våre som støtter opp om det vi gjør. Vi trenger kommunene, vi trenger innbyggere, vi trenger organisasjonene. Sånn at vi er helt avhengige av å være en del av samfunnet rundt oss og bidra i forhold til det det er behov for. Og vi må spille på lag og forene krefter og få til det beste vi kan for de innbyggere som trenger oss. Så jeg håper dere har hatt en fin stund. Jeg tror det fortsatt er at kaffe og kringle. Men da er liksom den offisielle delen av programmet slutt. Det går an å kose seg i sola en stund til. Tusen hjertelig takk.